Ok, men hva er det som skjer her nå? Nei, jeg vet ikke. Vi har fått opp nettleseren. Det er greit. Og jeg har skrevet inn adressen til YouTube, for vi må jo inn på YouTube for å finne den helt teske sketsjen. Ja, det hadde vært fint. Men, ja. Men nå så har det stoppet helt opp. Ja, hvorfor det? Det vet jeg ikke. Det var så fint som Øystein kom, fordi han kan sånn. Ja, Øystein kan sånn, skjønner du. Ja. Rune? Ja? Hei, det er her da, ja. Ja, hei. Ja, du? Hva er problemet? Jo, vil du sitte? Ja. Ja. Altså, det har stoppet helt opp her, altså. Ja, jeg det tok litt tid når jeg holdt på med å redigere Løvbakken, skjønner du. Ja, ok. Ja, du... Men, altså, ja. Altså, jeg har skrevet inn adressen her oppe, og, men så stopper det helt. Ja, for du har åpnet nettleseren. Ja, det har jeg gjort selvfølgelig. Ja. Har jeg gjort det? Vil du ha en kopp kaffe? Nei, takk. Nei, ok. Nei, men altså, jeg prøvde, altså, jeg har skrevet inn adressen i nettleseren, og så nå kommer jeg ikke videre. Ja, men du må trykke enter. Hva? Trykke enter? Ja. Sånn? Der, ja. Ja, ok. Ja. Ja, jeg tenkte jo på det, men så var jeg redd for at den siden jeg var inne på skulle bli borte. Ja, men den blir ikke borte, skjønner du. Den blir bare liggende litt sånn bak. Så da okay. kan du klikke deg frem og tilbake med piltassen der oppe i hjørnet der. Eller okay. så kan du åpne et nytt vindu, så du kan ha flere vinduer liggende oppe samtidig. Så jeg kan opprette en ny side, altså? Ja, ja. Men når jeg skal tilbake til den forrige siden jeg var inne på da? Nei, da bare klikker du den andre siden som ligger litt, sånn, litt her nede på verktøylinjen. Ja. Eller hvis du ikke har fylt hele vinduet, så ligger den borte i hjørnet der, for eksempel. Okay. Klikker du der, så er den andre oppe. Sånn. Så nå er den siden oppe, og ved å trykke på den pila der, ja. Så dukker den forrige siden opp igjen, ja! Ja, ja. Ok! Men hva skal jeg gjøre når jeg skal avslutte, da? Da kan du trykke krysset her oppe, eller hvis du bare skal legge det ned for å få bedre plass, kan du trykke den lille streken, da legger alt seg ned på verktøylinjen her nede. Oh, ja, men jeg risikerer ikke at noe blir borte, at den siden forsvinner nå, altså? Nei, da må du liksom inn i alternativet for internett og slette informasjonskapsler og lagre de filer og sånt, da. Det okay. er ikke så stor sjanse for det, kanskje. Ja, kjempefint. Ja. Flott det, takk skal du ha. Men du, da skal jeg gå inn, skal jeg bare skrive inn YouTube. Ja. .com, ja. Sånn. Nei, se der, så er den sånn. Nå kommer jeg ingen sted. Ja, men nå sitter du og skriver i et tekstprogram. Du sitter jo og skriver i Word. Åh! Ja, så det er ikke likegyldig hvilket program jeg er inne i, altså. Sett på en plate, Kari.